Så denne vloggen kommer til å inneholde hund. Hei, Mokie. Mokie? Skal vi møte Susie for første gang? Ja. Oh, det blir gøy, Mokie. Ja, det blir kjempegøy. Vi skal møte hunden til tante og onkel, og det blir veldig gøy. Og så kommer jeg til å filme og vlogge reaksjonen til Mokie når hun møter Susie og alt sånt der. Så denne vloggen kommer til å inneholde veldig mye hund. De har nylig fått valpen. De fikk han på fredag, altså 1. januar. Nå er det 3. januar. Så de har hatt han i 2 dager. Hvilken rase er det, pappa? Ja, australsk koppeldog. Hei! Så stor du er! Nå skal Mokie snart få møte Susie. Hva liker du det? Ja, det var skrevet! Det er bare baby. Bra! Jeg fikk skikkelig fine vinkler for ham nå. Hei, Susie! Han er så frys og sånn, vet du. Han har så lite pels. Åh, jævlig kjøpe! Skal vi ta? Åh! Åh! Du er flink! Jaha, bra! Hva kan vi ikke gjøre nå? Ja! Vi leker! Hei! Ja, du er flink! Sorry for at jeg er stygg. Jeg skal bare filme en litt kort outro. Tusen takk for at dere så på denne videoen her. Jeg har ikke hatt tid til å lage så veldig mange videoer i siste. Jeg er hjemme på 2 forskjellige teaterstykker, og vi har masse øvinger og forestillinger. Så skal jeg snart komme ut, eller prøve å få til å lage litt mer videoer i fremtiden. Så stay tuned, så kommer det mer og masse bra. Så snakkes med, like videoen, abonner, kommenter. Ha det bra.